God morgen. Høres det? La meg si bare veien at det Hásongurin om konflikt, arbeid om trobeleikar og så videre. Det er ikke tog at underfær til Surier. La dere be sammen, og så færer vi til hitje at hva skriften har lært oss om dette store vidkommende evnene. Takk Jesus for at vi kunne komme sammen som vi gjør i morgen. Lovpryset her for hva du erst og hva du har gjort. Takk for at vi kunne komme sammen som folk fra så imenskene bakgrunnen, så imenskene omstøvende livet og akkurat fer. Men her, bare nå, så vi eit. Ønsken av oss noe mer, eller noe mindre enn noe annet. Vi alt lykke for det her, og da takker vi det for det. Og lærer oss at hitje såleis, at hver nøren. Ikke bare ta det sammen her, men alltid. Jeg ser det under hakre enn vi ser det oss selv. Herre, hjelp oss å være som to. Vi husker eisen om det med reglene og i akkurat forholden, vi akkurat tjonafellene, eller han som vi elsker. At du hjelper oss at huske om ånder fram om oss selv. Prys og ære over tutt navn, og i Jesu navn. Amen. Vi tjøkkengenga hesa bøkene, som en bok som ikke ofte vil tale i tjøkkenen. Særlig ikke vers for vers som vi gjør det nå, selv om vi får nok kjøtt i tjøkkenen hesa bøkene. Dette en utrolig relevant bok. 3000 år gammel, men taler bant inn i okkara omstøver nå av døven. Vi begynner ved at hitje denne pæren som ung, har alt livet for framman, og de kommer sammen, og de livet sammen, de búnast sammen, og de vil komme til enden av båtene, så synes jeg det pær som nå blevet gammelt sammen. Så livet fra början og til enden av livet, halda det sammen, og til livet i jøkkenen. Vi har lært at det begynner vi at han eikjennest, han hever et navn som hever en karakter, som noen eikjenner som gjør han til en sann mann ved en rett navn. Hon hever det samme, hon et hjärsta som hever karakter, og hon eikjennes av noen som man ikke bare hikker etter hva hin som skal liva sammen vi eikjennes det, men eisne hva har vi bjør til personen som skal liva sammen vi resten av min liv. Her börjar det, hver jeg og hva kan det gjøre en nøren. Så kommer det sammen, og det første som vi synes at de gjør at de bruker tøy sammen, de kultiverer tøy og de gjør kjennskap, så lærer de at tåsa sammen, som gjør til at de blir mer og mer intim, og de oppbygger etter alite, og så det viring som de får for nøren. De oppbygger etter at til øyne ting som vi kunne gjøre og anvende gift, men vi gjør det ikke, særlig ikke under det seksuelle og kinslige, til at det skal bli til tjonabandet, og det oppbygger ut heimen en utrolig viring for hver nøren. Så senest kommer vi til at nå giftes det. Og jeg hukte at en broar vuxle, jeg begynner vi senest, at en broar vuxle, som pæren som hever kultivera hesa dybdene sammen, åren til hele tiden i gift. En brovuxla som først eikjennes av heila leika. God til stier, og det gjør en sottmåla, og i navnet færre sin sånne salig andans, vi skulle halda sammen alt livet, og vi binde dette sammen for Guds asjon og asjon til mennesken. Det var ha tøya litt, det var ha bars litt, og så var det glede litt, at ta i det kommer sammen, som kunne ødelig gledes og fruast til at de nå var kommet sammen. Og så får vi fra brovuxene, og vi var bøyen inn i broar svitene, broar nottene.
som gav oss en mynd av intimiteten som de bygger opp sammen som et pær. Som begynner i mine ting sammen, men nå kommer det til sin rett og blomstrer av fotlen som de kommer sammen kjenslige og kinslige brornåttene. Kinsløyv og sensualløyv, intimiteter kjennes det av romantisker, talar du senest. Romansen en partur av til at livet sammen. Kinsløyv eisende væreslitt og vireslitt. Han var øyla væren hvordan han tar seg ved henne og hvordan han nærm ved henne, og han utrolig stor viring for henne som hun har et likam, som hun har en sal, og som hun var et menneske, og hun eisende for honom. Til et sted som trygt, kinsløyv med et pær et trygt sted, kan hun kunne kvila, og han kunne kvila, og i tog som de gjør det ved hver annan. Det var rent. Det var åldolke av øttelsen her som rundt om, og det var atmosfærende. Det begge var involveret i at de kunne heve det godt sammen. Så, det som minster som vi da ser i Hásongin. Nå kommer vi til 5. kapittel og 6. kapittel i det. Og det om konflikt. Det om trobeleikar. At trobeleikar kommer inn i tjunabandet, eller konflikt kommer inn i middelen teibeie. Ödel pør hava konflikt. Ödel pør hava miskillingar. Ödel pør hava tvidrott i tjunabanden. Ödel pør hava til at okkurs blir miskilt, og til skapar en inspiration, og hva gjør man for at vi kunne komme videre utan at vi bråta hver annan nyer? Hvordan kunne vi komme videre utan at bråta hver annan nyer, men heldig til for jeg bygger hver annan opp? Det det som er kapitlen i snurrsjon. 2 kapitler av Hásongin om til 25%. Og anker har sagt at mulig til profetisk for en tjunabande, at 25% av tjunabanden snur seg om at arbeide, eller lære at arbeide uten konflikt og miskillingar og alle imiske tingene som vi kommer til å. Jeg vet ikke om det er ikke noe vysen det litt prekva, men altså, det er bare nok stort til å huske det på at han maten, at det konflikt som kommer opp. Det kan være over penger, det kan være over frytøy, det kan være over husarbeid heima, det kan være om badna oppæling, det kan være om svigerfar, svigermor, verforeldre. Ja, amen. Det kan være om sexliv, det kan være om livsviser, det kan være om miskillingar som kommer i samskiftet med en annan, at det sier et, og hin hører på en annan måte enn det mente det, og det som kommer inn her, det kan være om arbeidsliv, det kan være om sosialliv, hvordan jeg tog bruker utenfor sammen med vinen, og alle tingene potentiale for konflikt i okkara forholden. Pør som sier at vi vet av angående konflikt, vi miskiljer angående på en annan, vi kjeldes angående og alt det der, jeg husker bare, forbarme seg, altså. Det var ånsamt, altså. Det var at det andre så dominerende at hin bare tior, eller at det bare beint fram ånsamt. Det er konflikt. Lære skriften, ikke bare i Hásongin, men alle veien i jøkkenen, og ikke bare i akkurat tjunabandet, men i hele tiden forholdet med folk gjør til at vi búnast. Som jaden bryner av annan med over annan mann. Da jeg gifte pør, så har de ofte disse 3 ljøsene, for 2 loa, da jeg vuxna byrjar, og så tar de vukt og alt det, så tar de ljøsene og tendrer til ena, som myndig av at nå blir det 1, og så gjør de det her, som man anker til damer det gjør, og det blåser det her ljøset ut, og det sløkner, til nå vi det 1. Jeg har en bror til nå for noen vikker siden, og det som så gjør det ut til talene var til at de hadde sløkt ljøsene, så tok jeg ljøsene så at han baven atter, og tendre det atter. Og jeg sier at dette er symbolet på at
at ja, tid bliva ett og tid avnokta tikkun sjálv, men tann einleikin som nu i tjunabanden mittlen tikkenberge skal skapa og byrsta liv og ljós og tikkun attur som einstaklingar. Tid hava stadigvæk tikkar meiningar, tid hava stadigvæk tikkar bakgrunn, tid hava stadigvæk tikkar liv som einstaklingar, og ein og hver som en einstaklingar som hever meiningar og erfaringar i livet. For ikke bare alltid sier vi hinn, nei, vi er alltid samt. Pura rakka, jeg elskar jeg. Men han alltid så står og det jeg gav. Det fungerer ikke så leis. Tog det konflikt og de tingene som kommer i livet til åkken, vi til at buna åkken, og gjøre åkken stersk, og gjøre åkken djup, og gjøre åkken til mennesker som hele tiden til å leve sammen vi. Og det her som er her kapitlen for at vise åkken, konflikt og tvøytrått og i perforholden i nekka som hører heima. Gå pør, heva regnan og gåvan tvøytrått. Ring pør, heva skittnan og tvittnan og nyor brådande tvøytrått. Gå pør, arbeida saman og finna en løsning av konfliktene. Ring pør, arbeida og strøyas for at vinna konflikten. Og truste hin nyor. Gå pør visa búnaskap og i tvøytråttet. Ring pør visa sin åbúnaskap og i tvøytråttet. Gå pør kanna våpnene er det ikke særa kvann annan. Ring pør de kvessa våpnene er særa kvann annan og i tvøytråttet. De pør som då er best at handfæra tvøytrått, miskyllingar og så videre, et pær som bestemmer seg at vi skulle løysa hetta saman. Vi det tøyme, til ingen vinnare eller tapare, begge og vinnare her bænt. Jeg har i jøkken årene, jeg har vært i Herrens tjeneste og som pastor, har vi bokstavelig vedlagt og arbeidt vi hundrevis av pøren. Og jeg har sett, og omreisende, vi har sett utrolig nekk hver pør Anker då har vi sitter ved pøren, hver det sitter og arbeider og noen miskyllingar eller et eller annet i tjunabanden som utrolig firmyndaligt. Og i øreføren har jeg vært nødt til å legge i middelen, altså, og bruke mine krefter å legge i middelen for at maven ikke skulle smekka konene en framan av. Og alt her i middelen har vi opplevd, og det er en veldig pastor av imenskon som tjun strujast vi, og ofta börjar vi bara noen ting som börjar komma inn, og så kommer 1 million andre ting inn i middelen, og de til endan 2 folk som ikke orskar grånene i kvarjen øren, som börjar så vel, men enda så trist. Det er verleikken. Og så tror jeg at Bibelen tåsar hettar. Så, det som jeg får gjøre i det at visa 4 medregler som vi sitter i teksten her, som vi dreier ut av teksten, som man brukar i tvøytråttet. Og fra at man 4 medregler til at man 4 gjerne som de gjør, så gjør vi 4 urslit, avgåvar av tog som verer gjørst. Så, er du klar? Jeg leiper inn i teksten. Jeg mener så vi og i kapittel 2 sier hun, er du sjuk av kærleika? Og i kapittel 3 sier hun, jeg vil hava han inn i kameret til mammene. Og i kapittel 4 sier hun, kom norravindur, kom sunnavindur. Og nå kommer vi til teksten i det. Og hvis det er filmer, som jeg ofte bruker som myndene, så blir vi scenen nå myrsk. Broarnotten er Leo. Og nå blir det løstatter. Og nå er tøyen gingen, og livet til heimene bryr sammen. Og nå er det tidsen inn i ena støve hver konflikt kommer inn i dette liv, og hon veler i det å fortelle seg hendelsene, at det er mest hon som snakker eller forteller i det. Så lag oss utja scenen. Vers 2 i kapittel 5. Jeg svev, men hjertet mot vakte. Det betyr, jeg svev,
Men han var vætjen, hjertet mot, her skriver han til Salomon. Høyr, ta benkar vinen min. Lær meg opp, syster min, elskar jeg min, dua min, tu hin reina min. Kan man atle her beint? Hvor kone har ikke åpnet opp til mæren, har sagt øtlas i årene, elskar jeg min, dua min, øtlas i her tingene for at komme inn til henne. Så sier han, «Tog høtten mitt fullt av døgg», det vil si at han svartar, lokkar munner av nottar dråpen. Mæveren har vært ute, lengre arbeidstaver, han har knokla, han har vært til arbeids, han har gjort alle tingene som en mæver skal gjøre, han har svarta, han kommer heim at han har lengan drikkvann, herran arbeidstad, og han gleder seg å komme heim til syna kone, at finna allt det som han har bruk for å finne til henne. Og nå benker han på henne kamer, og hva man hon færre er gjøre. Det er å lese. Vers 3. I Sverige, det færre ur kyrkelen, skal nå lede meg igjen atter? Jeg har vasket meg føttene, skal nå dolke der atter? Og hebraisk om tog atter, jeg hører på henne. Jeg hører på henne. Jeg leser om en mann, eller hørte om en mann som heier en eske av Panodil i skuffene til seg i oppåret. Men gå an, nei, jeg hører på henne. Jeg har Panodil leisende. Og hun sier, jeg har sett ikke hva vi har sammen ut her i kveld. Jeg er mer viktig enn du. Jeg legger ikke ut hva du har svarta, og hva du har opplevd, og hva du har gjort i det. Og i det kveld vil jeg ha fri, fer vekk. Jeg vil ikke ha negativitet å gjøre i kveld. Jeg tror ikke alle dem i orator, og nok klar, og noen av dem i oi. Jeg tror ikke at dere med atter, tror at jeg er nå klar å fære i sång. Og hun er ferdig i sång. Så, dette er støvan som vi er i, og det er konflikt. Hva fer han å gjøre? Han kommer til henne og vil søke intimitet. Han hever sine likamlige og andalige og salarlige tørver. Han vil være sammen med henne, men han er avvistør. Hun sier, jeg er mer viktig enn du. Jeg også mer om selv enn også om det. Og i kveld, hva gjør han? Konflikt er kommet inn nå i tørre forhold. Den første medreglen synes jeg i vers 3 og vers 4. Hun sier, jeg vasker mer om føttene, skal nå dolke der atter. Vers 4. Vinen min til Salomon, hun snakker. Vinen min rett i håndene inn om lukene. Ta brusa i hjertet mot hånden. Jeg får føtter og leide vinen min opp. Jeg leder vinen min opp. Myrra drippa jeg av hånden mine. Rennende myrra av fingren mine. Ta det nå må vi handfang lasens. Jeg let vinen min opp, men vinen min var færen. Horven. Jeg var framme selv av åren hans herre. Jeg leide etter honom, men fann han ikke. Jeg røfte etter honom, men han sverre mer ikke. Legg meg til vers 4. Vinen min rett i håndene inn om lukene. Så mynden har vært et eller annet at horen ikke vil løst. På akkurat måte er han sloppen inn om. Og til hånden som kommer eller opp, skal ta lase, så er det dekka vi myrra. Hva er det til? Til hans måte at reagere på. Hvordan kunne han ha reagere? Han kunde ha sagt til Oliver og oss, er du ikke klar at jeg er konkurren? Er du ikke klar over at alt tøyt har du finnet fra mer? Er du ikke klar over at du var en ganske almindelig bøndagenta som ikke engang har arbeid, og jeg har givet deg alt det her, sørg for å lade meg opp. Det kunne han ha gjort. Han er smurt håndtaget ved myrra. Hva betyr det? Rent poetisk. Det betyr det at han hever myrra er en mynd av karlaika. Og
det steg som separerar i dig, alltså laset, hon teger laset, det som separerar i dig, hever han smurst vid karlaika. Det som skilte dig sundur, hever han korsun karlaika av. Det första medreglan i tvåidrott hentan, du mot reagerar ikke. Ta onkel reagerar mot det här. Du mot reagerar, du ger ikke av som skuffe atter. Det är det första medreglan. Du ger ikke atter av som skuffe. Det är flera måter vi kunde göra det, att ge som skuffe. Jag kallar det för åra kviting. Det är att man börjar råpa till kvarnören. Du ska alltid, ja men du ska ånga dig, ja men du ska, och så blir det åare, och det börjar bara vid att det är sant att råpa till kvarnören. Att Anna är nyrgering, och det är att han kunde gott ha talat nyr och Anna, och nyr just henne, bara hur som sa ut, och hur som är, och att de bittlar sig in, och tröst henne nyr på tandmaten. Ett annat är att lukka av, bara att smäcka orden att rymma, ja okej, jag får närmare. Det snackar slett inte. Eller bara, ja okej, och alltså att man bara säger pura oahuaver ut här till det luktar bara pura sig av själver. Prep-kanningar visar att ta i konflikter så är det öliga ofta kvinnan som fer och vill lösa konflikterna. Och med en följare som var signa värld lämna för fri blev inte vi och juka. Det kunne menn føle vi først. Det er menn kan se akkurat her. Men kan det vise at det er ikke maveren som konan er ute etter. Det som konan er ute etter er å få mer intimitet ved mannen. Og det fer man ved arbeid i kjøkken og løse trobeleikere. Maveren, han renner undan, og konan sier, maveren luster ikke etter meg, han rymmer bare fra meg til å snakke om stingene, og han blir bare irriteret over til å snakke om stingene. Men det er ikke konan maveren renner undan, det er konflikt här runt. Det är gott att veta till kvinnor, till män flyttar. Så är det ofta att jag vill inte tåra att fejsa trobeleikaren. Men vill gärna ha intimitet vi och våra koner. Jag älskar det här, han lägger inte tröst av henne. Han var ju en stora viring, han tröstar inte horen in. Han citerar inte fyra krympar av tjej, tror jag, som säger mäveren ger konen skilde så innan som var 16 kona mannen. Kona räver inte sin egna lika med män mäveren. Han tror inte citera för oss män emot våra konen. Han tröstar inte horen in i älskesamyndena i uppenbarelsen tror jag Jesus. Han ständer vid ditt när och bänkar på och bojar efter att de leder sig upp. Han tröstar sig inte in i livet tja fölkje. Och så reagerar han eisende. Lase som helt han ut det som skilte deg sundur smurte han vid karleikan og vid viring. Du sverar ikke atter på samme måte som han eller hon sverar i ter atter. Du leder det ui annerledes. Har du lov å føle at du er over og at du føler det irriterer igjen? Ja, det har du. Absolutt. Har du lov å si fra hva du husker og hva du føler? Ja, det har du. Absolutt lov å gjøre. Har du lov å være åsamter? Ja, til du eisende. Men du gjør det på den måten som Salomon gjør det. Og det er til at du motreagerer ikke. Men du gjør det iver til god. Salomon, kunne du spørre ham? Hvordan følte du satt her? Jeg var uthuster. Og han er svære irriterende. Jeg følte med ovan, sviknan. Salomon, hvordan er dine kjensler? Er jeg over? Irriterer. Salomon, hvordan får jeg reagere? Jeg får reagere ved karlæka. Salomon, hvorfor får jeg reagere ved karlæka? Til at kona min ikke min standard for hvordan Sverige atter. Kona min ikke min standard for hvordan Sverige atter. Mæren min ikke min standard for hvordan Sverige atter. Jeg gjør ikke atter som skuffe. Mine kjensler ikke standard for hvordan Sverige atter. Mine meninger er ikke standard for hvordan Sverige atter. Min standard for hvordan Sverige atter er god sjálfur. Og Sverige atter som jeg vet han har Sverige atter. Til tog det så områdende til åkken som eislenglinger er bruker tog som han vil gode og suttja hvordan han er. Og Herren er Herren min
God Herren min. Og han sier mer hvordan jeg skal behandle min tjonafelle. Livet vid jeg sammen vi kom til herre, som henne veikar og ullade, og heirer til her, ved at her samarvingar til nøye livsens. Elsker kom til herre, altså Kristus elsker samkomna, og gav seg sjålen for henne. Elsker kom til herre, og vi ikke bæsjer vidt her. Koner vi til egen mannen undergivna som herren. Vise mannen til herre viring. Hatt det som Bibelen lærer om hvordan vi skulle være ta i konflikt kommer inn. Hva hender tar vi ikke så leis? At her kommer luften som gjør til at vi blir mer og mer tens vi kan annan. Hva gjør vi tar i mer og mer stormer kommer? Vi tar oppen av jakkan og vi knapper enda mer sammen og enda langer opp så at stormen ikke gjør oss for tre. Og hvis vi løyver stormen at rusa i akkurat tjonabandet, så blir det bare mer og mer såleis at vi lukker hver annen bare mer og mer av fra kornøren, og her ungen overleit, og her ungen intimiteter, og alle disse tingene forsvinner i tjonabanden, til at jeg reagerer i holden, og jeg reagerer ikke på den måten som jeg vet Kristus vil ha med å reagere. Jeg elsker det som Peter sier om Jesus, at han hoa ikke at han måter til han var hoaver. Han høtte ikke til han lei, men han gav det opp til hans herre som dømer og i rettvis. Det er det som Jesus gjør det. For Salomon har enkelt det som han gjør det. Burde til å give at som en skuffe. For han til? Nei. Legg meg ikke til Ørslydet. Ørslydet er det som låser Johanne. Ta brusa i hjertet mot hånden. Jeg får opp og led den opp. Og jeg sa at han bare sagt ved meg, jeg elsker det. Jeg legger meg til vers 6. Jeg led vinen min opp, men vinen min var færen, harven. Jeg var fra meg sjølvare av åren hans herre. Så han har sagt et eller annet, til Mirreie som heter mynden er, som han har korset lase. Han har sagt ved henne, jeg vet ikke hva, jeg elsker det. Du skal bare vite til at jeg skal ikke forstyrre det. Jeg har største viring for det her og ødelstinkene. Og hun elsker til atmosfær. Takk for det. Hun elsker til atmosfær. Og det gjør til at hun nå bruser imot som hun vil slippe til ham. Og i stedet for, hvis han er givet at som skuffe, så er det alle grunn for å slette seg for opp og slette seg opp. Men han åpner henne opp og gjør til at hun får lete etter hånden. Det er lett at hete en hetende person. Men det er godt og lett at elske en elskende person. Jeg var et unga mann, nærgrant som jeg har arbeidet ved, som kommer innom mitt kontor og reipa for meg hvordan ytla konan til hjemme for vidt hjemme. Jeg skal fortelle deg hva konan gjør med det. Hun var så usaköld. Altså, det var så kallt og kyniskt. Wow! Aldri om livet hatt der. Jeg har alltid opplevd en kone kommer inn i kontor, kanskje sier, kanskje en ære kone, hva er det med min? Ikke? Blå meg kjøpe en ta. Andre kone gjør hatter. Andre kone vil oppleve hatter. Og til å lese dere av, heldre enn at åpne opp. Og hun tror, henne troen etter honom, vekser enda mer til at han reagerer på en bonan, andaligen, mata mot sinne kone. Det er den første meireglen. Andre meireglen, tøyen renner som streimer jo. Til dette, til fra vers 6 til 16, let Gud slippe at brøyta tikkun. Jeg let vinen min opp, men han var færen harven. Så det var skjei. Vaktarne som genga i stenen hittu meg. Tar slå meg. Sørte meg. For tog slør i meg. Vaktarne og muren. Og i kapittel 3, tar han for ut av leidesen, tar hjelp vaktaren henne at finne mannen til at han var eisen borster til, og tar hjelp til å leide etter honom fyrir henne. Nå møter hun vaktaren etter og tar slå henne. Og tar taga sløre fra henne. Jeg vet ikke hva det er min del. Og den neste medreglen. Den første medreglen er til at jeg motreagerer ikke. Den neste medreglen hentan. Let God slippe å brøyta tikkun. Er det vi?
Min oppgave, ångastann i skriftene, å brøyta mine kone. Så langt som jeg regner til, for det bare blir verre mitt noen. God han som skal bare brøyta henne, og eisen brøyta med til okkara aller beste. Og dette mynd av Guds tikt, som kommer inn her på det. God teker seg av det. Da hun var i røtten samfunnet ved God, ta fann hon sin mann, hever en slien i sin egne kjølsøkene. Jeg tror at hun setter seg kjølvan fram han, og bare hukse på seg kjølvan først, så kom God inn og disiplinerer henne. Det versk heilige andans ui okken. Det hender tjonabanden, tar vi ikke rødt vi kan annan. Det kommer 4 nekrafer til meg. For åren tale her sunnmorgon. Et eller annet hent i vikskiften med meg og kanskje blir fornærmet, eller hun fornærmet, og vi har ikke snakket sammen, og så videre. Og jeg vet at sunnmorgon klokken 11:30 skal jeg takke en talerstolen, og jeg vet at jeg kan ikke takke en talerstolen hvis jeg må forhold med kone, ikke var plass, og jeg vil nøytter affære enten leierkvalitet eller tullig sunnmorgon og sier, jeg vil virkelig bli en fyrkjøring. Så sier hun, ja, du skal tale noen timer, det er nok til å bli en fyrkjøring. Det så mange ganger jeg har sittet i kontoren som og jeg har sagt et eller annet stingende, eller jeg har reageret på en skrevet måte, jeg har givet så mye skuff i atter, og så skal jeg sette dem nye 4 ganger tale, og så videre. Og hele anden har simpelthen ikke givet meg fri. Han tykte meg. Og han sier ikke for at jeg ikke får i bors ur, og at mine kjensler å tvista her og i meg, og anspent på alle mulige måter, så han sier meg, og han prikker meg ikke fær atter til tunne kone, og få hattar og rattle som hendte i middeltikken. Og ikke for en gjerst her, slipper to videre. Hvis jeg ikke gjør det, og jeg ser at det er så nekke mannen og eisende kvinnen, hvis jeg ikke gjør det, og hvis jeg velger at herre meg, så kommer et le av steinhjersta, atter om man av mitt hjersta, og jeg blir kaldere, og jeg blir herre, inntil alla kjensler og alt det her bort. Og sånn pør det her. Jeg siterer Peter og Janne som tar seg om det her, at livet heire koner dykkere, livet vidtja sammen vidt heimen. Men så sier han etter, for bønner tykkere ikke skulle være hindret. Vi var når han tar i nægge i middelen okken som koner mann, så skulle heller ikke råkne vi at akkurat samfunnet vi god, for å være av de aller beste helter. Det går hånd og i hånd. God hever sin måte. Jeg sier, ok, hvis du leder opp til min, så skal jeg syrge for det. At dette var rett. En ordentlig god en som jeg hørte enn for det. Det var en maver som var sammen med konen sinne, og til slutt fære i et bryttlepp av leierkveld, og hun har i tidsen fyna kjola fram, og han sier vi henne, kan så kører lyla seg opp at han fyrir kjøla kører opp, og han kommer og teker lyla seg, og så får han spæra seg til vien, og lyla seg brottnar. Og hun også sier, at her skal jeg høre natt. Så, en dag når jeg kommer her fra arbeidet, nå ligger med under bilen og arbeider. Bare beinene kommer undan. Og hun teker i splitten av mannen. Og flender i køytje, og så fer han inn, og kommer inn i køytjen, og her er maveren så henne. Og han sier, hva kjørs du her? Du må i køker, hva er det? Kjørs under bilen noen? Er ikke under bilen noen? Grannen under bilen noen? Og han sier, jeg har problemer med utstøtten, og det er grannen som har kommet at fikse utstøtten. Hva feiler? Nei, jeg tok splitten av noen. Og han sier, nei, vi må få ut. Jeg snakker vi igjen. Og de kommer seg ut i tun, og her ligger med over en pinna stittler. Det er som en for maver, tanker teker i splitten av, og så boom, reiser dere opp. Og han er smekka høtti og punter bilen, og han la her steinsvimmer. At han sånn søva. At han sånn søva. Altså var det James Dobson opplevde hatt der. Hatt maten som god ofta kommer inn i akkurat liv og løser tingene opp på sin egna mat, tar vi doa at ikke tega det i akkurat egna hender.
Så, det som han gjør her, jeg reagerer ikke, jeg gjør ikke som skuffe, jeg gjør det over til god. Og god tek seg alltid. Hon opplever dette at hun vil tikta av gode. Akkurat hvordan det hendte, det vet jeg vel ikke, men hvordan det at henne sannviska hever rakt henne, og hun vil åpne opp alt. Hva er urslidet? Urslidet fra vers 12 til 16. Jeg skal bare lese helt kjøtt i jøkken der, til tøyen hun flyr undan noen. Jeg bare leser det i jøkken. Vers 8. I bønnen til hun døde i Jerusalems, finna ditt vinmunn. Ja, hva skal sier vi han at det er sjuk av karlaika, hun tror etter noen. Hva er det ta viner til hun hever fram viner til hun verkast av kvinnen? Hva er viner til fram viner, siden du bønner og så, heter kåre som sver etter, og så ber hun å ta seg. Og heter henne viring som nå vekser fire sin egna manne. Faktisk det som hun gjør her, fra vers 12 til 16, er at hun råser honom fra topp til ta. Helt fra høtten ned og helt nyer og i beinene. Vinemunn kvyter og reier. Han ber av 20 000. Det tar som henne viring. Vers 11. Høtt hans som fynes av god. Lokkar hans som polmagreiner. Svarster som rauneren. Fynas av god tåsar heila leika i skriften. Hetta heila mævur i havet, og min andalega viring fyrir honom vekser. Lokkar han som polmagreina svarstar som rauneren, han køla svart hår og sterskur. Vers 12. Eier hans som duvor vid rennande løtjer, så som sterske mævuren hever allikevel eier som utrolig mild som en duva. Berar i mjölk og sitande vid streimar. Tuttningen her, sitande vid streimar, betyder at han hever en karakter av en mann som ikke løper fram av. Da man sitter, og okkurs hender at man løper opp. Han sitande, han rolig, han hever kontroll av tingene. Det som hun prysar honom fyrir her. Vers 13. Kinnar hans en så enkade blomebær, som kryddostrer vaksa ui. Varrar hans liljor, rennade myrra drøyber at heima. Han tar seg hvordan mildre han i åren, hvordan oppbyggende han i sin samtale vi henne. Og hun lunges etter litt vi hans kinnar. Vers 14, hender hans som gudelstenker, settar i krysoliton. Mia hans som fylabein sett i safirum. Tar om hans styrke, at han stabiler med over her bein. Fylabein, og alle disse myndene av noe som størst. Vers 15, bein hans marmorstølper, av støppene fynes av gudle, at det stabiliteter i sine beinen, som Libanon han suttja prover som særtes tre. Så det er viringen som er kona her for mannen. En utrolig viring oppbyggt her, tror jeg at som mæveren så utrolig gåver vi henne. Mor hans søter, og han indesligur, atler som han Det men, han fantastisk han. Han fantastisk, atler som han all aspekt av hans løyve, fai meira og meira viring fyrir til unge jenter som ikke giftar enn hatte mævren eller hatte slæge av mannen som de skulle leita etter. Lær i hans versen utan et. Hatte det som de leita etter. Så vinen min, ja, så elskar jeg min til døter Jerusalems. 3 mer reglan. Og til kapitel 6. Hver vinen min færen til en verkast av kvinnen. Eller hver viner tøyn færen til en nå er det kåre som synker til en verkast av kvinnen. Hver lei har vinn til en tidsje. Vi skal leita etter hånden vi tær. Og så kommer det til vers 2. Hon sværer, viner mun i færen om man i Ostagersøyn. Til henne engande blomen rødja fylses ut i Ostagørnen og at henta leljer. Hon vet hver han Hon vet at han ikke stunden bare ångstander. Hon vet, jeg vet hver han fer, da en konflikt kommer inn med lokken, jeg vet hva jeg skal finne han. Hon vet hver han til at hon vet hvor han Han har en karakteren som jeg kan lytte av.
Og så tar han her om blomobær som er det søta, om fylgje som tar seg om det milda, om liljer som tar seg om det vekra. Og så börjar han samtala i mittlen deg. Og den tredje med i reglan, vær åpen for samskift. Første med i reglan, ikke motreagera, ikke gjøre atra som skuffe. Nummer 2, gjør det til god av brøyda dekken. Nummer 3, vær åpen for samskifte, at tåsa og gjøkken til konfliktene som tid hever. Og han er her, og han er til å finne, og han er milder, han er klar av tåsa, og han vil høre henne tåsa. Så sier han i vers 3, og etter ørstiden så blir han jo. Jeg tilhører vinemunnen, og vinemunnen tilhører mer. Han som røkter fylkje sutt i mittlen liljer. Jeg tilhører vinemunnen, og vinemunnen tilhører mer. Jeg forteller ikke en liten søve. Under jeg var gift den 3. august 1991. Da tok vi det ringe på. Vi tar tidlig en annen ringe på. Og her så ringen stender av hebraisken. Jeg tilhører vinemunnen, og vinemunnen tilhører mer. Og når jeg var i Israel av påsken, vi får opp på Masata, og vi tar det avtale av åren, jeg vet vil jeg bruke disse her feriene, vil henne turen, eisende å finne et sted, og en løte hva vi halga okken til hver annan enn nødgjum. Vi bestemmer på å gå med sammen. Og på Masata, ute i øyemørsene i Jerusalem, her som ikke vekser, her som det er torst. Her kommer vi forbi et lydet tre som vaksper ut som bærer kletten, og det var tørner. Det var det treet som tørner, som Jesus var krynder vi, som vi stekket vi, og vi brodde denne grein ut i, og her tok vi ringene fram, og vi satte vi en annan. Du er som beste viner. Og jeg vil bruke resten av min liv sammen med deg. Amen. Det er fantastisk. Det er det som hender her bare. Ta vi dere åpen for samskiftet. Ta vi dere åpen for at jeg vil høre, bare hva to hukser, og eisen at vi er åpen for at jeg eisen har feiler, og jeg er åpen for å høre teir eisen. Hva hender? Ørstedet er at alle til av hver annan vekser. Og det er kommende her tid for det kattler hver annan for viner. Jeg mener, det er så unekt pør som vi tar seg vi som sier, ja, jeg skifter konen min, eller skifter mannen min, men da han vel bruker å tog sammen med vinen. Og det er ikke gærlig at jeg har viner og alt det utenfor tjonabandet, det er jeg vet her, men min tjonafelle er eier av min beste viner. Og det er det som de har herbeint. Og alle det vekser, og de er det beste viner, og de tårer at tåsa sammen hva det er som røres i middelen deg. Det er 4 høvesevner som er trobeleikar til å trobele tåsa i tjonabanden. Det første er samskifte, bare at jeg hele tiden at lære tåsa innerlige, og at vi 3 nivåene. Det første nivået, det snakker vi det. Nå går jeg med på sin gjørder, ja, jeg har gjort leksjer, ja, bøttene har gjort leksjer. Hvordan skjer det og det finnes et slag? Og det er det første leie av samskiftet. Det andre leie for å synde gypere, nå går hvordan skjer det man lortar synder, men det 3 leie av samskiftet er det leie som teg tog seg herbeint. Hva det er for å djupt ned i kjenslene og tåre at sige ting som virkelig koster dem å sige. Og det er så få pør som kommer her til, og det strøyast til svekkene. Til nummer 1. Så er det penger, som er trobult. Sexlivet er det 3. Og det 4 er svierfar og sviermor. Og den vikker familien, og alle tingene som her vi til å gjøre. Hvordan samskifter man og gjør noen til dømes til tingene? La meg gjøre det bare en sjådan liste her. Det er en annen tale, et annet seminar, men bare helt sjådan liste om hvordan vi tåsa og om hvordan vi lusta. Nummer 1, du tåsa ikke herlige, og du råpar ikke etter den tjonafelle.
Årtøysen sier at han og hermalter signar visen orla måtene, hun skal være råkna som en ildbøn. Og så råper til denne personen, lukka mye nær det så vil det tidsi ytla. Det hjelper omkant å råpa etter denne personen, og ta seg herlig. Nummer 2, trætast ikke. Jeg mener, vi har videre einstaklingar. Du kan ikke råkna vi at kona kjøtt eller mæren kjøtt for å si, ja, finnes det, ja, alt det. Til einstaklingar. Somme typer så ja, det fint, ja. Det typer til at det hever en mening, sier, ok, det er mening, men jeg har som min mening. Men ikke ferdig ut i det her at træte med det på nøren. Nummer 3, ikke røyma. Ikke bare ferdig sted og klamse horen etter, og henne sender her, akkurat sier akkurat, hva ble det? Ikke røyma. Ikke slætre fri øren. Ikke ferdig ut til ånder og slætre om det som til strøyas vi. Ikke bruke å høvest likamsmål, kan du bare fingrene i øyre eller et eller annet, ta kona røyner og samskifte vidt dem. Ikke ha et body language som bare avviser. Ikke tale et tjunafellen allment. Det ringast jeg sudja allment ut i ångstene at en maver niergir sine kone, eller at kona niergir sine mann, framafyrir sin mann, framafyrir et møvlen, øren, folk. Ikke gjøre det. Ikke misbruka bøttene. Ikke hala bøttene inn i middelen. Josef, kom her, helst mamma og alt så leis. Gjørdis, kom her, helst papen drøyer. Ikke misbruka bøttene på handamaten. Det gjør vi ikke. Si ikke alltid og omkantøy. Du skal alltid være så leis. Omkantøy så gjør du det her. Det passer ikke. Ikke bruka kjære årene alltid og omkantøy. Ikke gjøre søveliger. Det vil si det samme som ikke færre atter og flere år i tøyene. Jeg må henne for at du sier hit eller gjør det hit. Og du drever ting frematter som vidgjørt. Ikke gjør det. Ikke røyne vinna. Ikke blanda familien oppi. Mamma tøyen, hun ja, pappa tøyen, han og så videre. Ikke blanda familien oppi. Og ikke tåsa nyer setande. Ikke tåsa nyer av tøyen tjunafelle. Hvordan lusta vidt? Vi lusta at høyre kvært vil sagt og hvordan det vil sagt. At lusta at høyre år og det som sagt i middelen årene. At lusta at høyre år og høyre vi hver en tona eller undertona til å være søkt. At lusta at høyre år vi hver en anlitsbraie årene være søkt. Og eisene vi hver en likgamsbraie i årene være søkt. Til måter vi tåsa og lusta og på. Og så kommer vi til det sørste medreglene som vi er nærskast enda om. Og det fra vers 4 til vers 12. Og det fyrirgjev og endurreis. Du sværer ikke atter, du motreagerer ikke, du gjever det ivet til god, du er åpen for samskifte, og nummer 4, du fyrirgjever og du endurreiser. Du er vøker som tirtsa. Til Medelhavsfronten i Israel. Elskar jeg min. Indeslig som Jerusalem. Til heilige staveren i Jerusalem. Øyelig som herrar under hermerket som tar seg trygt. Vers 5. Vend egentøyne fra meg til de har valgt av meg. Lett som ikke til hvordan han får ta seg ved henne. Hun forteller hvordan han tar seg. Har tøyt som geita fylgje og som rennende om en Gilias fjallet. Tentøyner som fylgje om og kommer opp for benen. Atler tvøym lemper ångjene gjeld. Som stitje av granateble tinningartøyner innenfor sløre. Har du hørt det her før? Når har hatt det? Broer nottene. Hva sier han her på et? Han sier Karlagen kjammer ikke brøtter så gjerne først elsket. Jeg elsker til lyka negv enn. Det ikke brøtt i middellokken, og han enderteker til målet som han hever her på. Fyrirgjeving noe som gjør oss fri. Fyrirgjeving ikke manipulerende. Fyrirgjeving reiser noe som kommet inn. Og fyrirgjeving heirar. Legg meg til vers 12. Årene visste jeg av, sette salmoen meg opp og i vagnar høvdinga folks munns. Hatta så utrolig viktig vers. Jeg leier henne om for jeg kommer ned til dette verset. Og til dette. Ta et ord setter inn i vagnen til høvdinga, så det som at kongeren gjevet her likland til sitt rujtje.
Og det som hon opplever her til at hon vil heira enda mer av honom. Han ber ikke agg, ångan baskleika, og han setter han enda hakre enn hon var åren. Det det som hender i hessen her sørste versen her bant. Venter av vers 13. Venter av Sulamet. Venter av så vidt få se til. Heter urslut. Sulamet kventkins året for Salomon. Sulamit et pettår, kan man godt si. Kom her, Sulamit, eller kom her, Salomon sa, eller kom her, Jógvan sa, jeg kunne sagt vi om. Det at man brukar så personligt år at hon skal føles som en part av mer. Det det første som man sier. Men hva det slutte? Legg meg ikke til. Kvært vilja til sutja av Sulamit, og så ender kapitlet ved å si dans som ui Mahanaim. Dans som ui Mahanaim. Hva det her? Og til slutte. Til heter Mahanaim vil helt det være stedet her som Gud åpenberer seg for Jakob da han flytter undan Esau. Guds nærvær var til stier da han drømte. Og det som han sier her er til at ta ut til å lært at arbeid og gjøre konflikt, så Guds nærvær til stier. Gud kommet nær, og hva gjør det? De danser sammen. Han bjør henne til en dans, hon bjør henne til en dans. De danser i stevet sammen. De har funnet einleikene, de har funnet stevet sammen. Firegjevingen kommer inn, endurreisene kommer inn. Endamålet kommet av nødgen 18 tar av liv. Og nå Gud her til stier i tar av liv og sikner deg og sier danse, gledest. Tog at ta vi lærer at arbeid og gjøre konflikt og vi kommer vel ut av det gjøre det, så gjør det akkurat forhold gypere. Og vi får større og større viring for hverjum øren. Så la meg enda. Kære maver og kære kone. La dere omgående glemme hvordan jeg videre fire given. Vi var syndarer som var etskilder fra gode. Jesus Kristus kommet inn i sitt liv og han fire givet her. Han lyttet opp på et høyre plan i tøyne livet. Han givet det av et liv, og han omfavnet til, og han elsket til. Tess meira vi for å sutja hvordan jeg vil fyrirgiven, og hvordan jeg videre elsker jeg gode, tess lattere for å være til åkken å fyrirgive øren, og å fyrirgive åkere tjoner feleie, ta i imest kommet inn. Legg meg ikke til, som viktig for meg å si Arne Ente. Her tar jeg om ganska almindelig gemen gjerandes ting, hver fyrirgiving og alt det kommer inn beina veien. Jeg vet at andre tala om at det nekv ting som kunne komme nokre tjonabond, hver nekv meir enn hesa meirreglene galtande. Og det kan være misbruk, og det kan være budging, og det kan være otroskaper, og alt det tingene kom inn her bein som man teker hesa meirreglene enda gypre, men talan det om de vanlige tingene i okra løyve som kommer inn, og ta vi alltid klar til at ikke svære atter, at gjeva det vil god, at være åpen for samskiftet og vilja fyrirgjeva og eisne endur reisa. Så heimarbeid hesa vikene til hettar. Til anker konflikt mellom meon, mellom tikkun, som kommet inn, som til vita at det var ikke ordentlig vidgjørst til enn, eller til det var svære skreft atter, eller vidgjørst av skrevan hatt. Hesa vikene, det som skilde konsunter, konflikten, prøv å smyr til vi myrra hesa vikene. Smyr til vi karlæga, svære atter karlægsfullt. Gjev det ivelig god, heller enn tega til nekten hendur. Vær åpen for samskiftet, vi åpen for 24 endurreisa, og vi er god for å gjøre vi tekker forhold som per, som beste viner. Så neste fer er det sørste talen i røyene, og det handler om at du gammel sammen, som Arne Genka. Hva hender når du gammel? Det finner du til neste sønnemørken.
tar årene færre og årene blir komma og livet gonger. Herre Jesus, takk for det, ditt år. Takk for at du er så underfullt god å fylgjas vi. Takk for at du sværer ikke åkne og som skuffet har vi særa til. Du smir det som skiler oss sunt og vi myrra, og du teskar oss øyre. Jeg elsker det. Du kommer inn, og du skaper i oss en enda større langslettet her. Du er alltid åpen og høyre oss tala vi til. Du kan mye kvæt. Du er alltid klar å fyrtjøa og endurreisa, og litt oss enda hakre enn vi var før. Prøys og ære vi tutt heilige navn fyrt her, og hjelp oss å være som to, at her kan jeg se mer reglene der, inn i okra egne tjonabønd, og oppleve utsløyden som gjør til at okra forhold blir gypre og gypre vi kan annan. Og i Jesu navn. Amen. Takk for